Hei sann. Lenge siden sist. Nå har jeg endelig kommet meg ut på tur igjen. Jeg hadde håpet det skulle bli en tur i august, men den ble alt for travel. Jeg hadde ikke tid til å ta noe som helst tur. Det ble for mye å gjøre. Men nå har det endelig blitt litt roligere, og nå har jeg fått satt av en helg til Hardangervidda her. Jeg parkerte på synken rett innenfor Kalhovd. Jeg tok det som utgangspunkt. Og så har jeg gått vestover inn mot det som heter det vannet som heter Reksjå. Så er det i nordenden av det da. Og jeg har gått nå i en 11 kilometer. Og tenkte at nå er jeg bare litt over en time igjen før sola går ned, og da er det greit å få satt telt og lage seg middag. Det samme var litt kjedelig da. Jeg hadde jo liksom tenkt at dette skulle være den fisketuren. Jeg hadde liksom sett meg ut noen ordentlig vann. Sjekket Norsk Fjellforum, der var noen tips jeg hadde sett. Så jeg liksom, yes, dette skal bli tur med fiskelike. Så går jeg forbi dette her Reksjåvannet, så ser jeg det er to karer som kjører båt og setter garn. Og så kommer de nære land da, og så hilser, og så sier de, du vet ikke, jeg er lov å fiske. Hæ? Det er fiskeforbud etter 19. august. Hvem hadde visst det da? Ikke jeg. Men jeg sjekket på i natur da, og da var det, det sto liksom fiskekort ikke tilgjengelig, så jeg tenkte, ja vel, da er liksom sesongen over da, eller? Men det må jo gå an å fiske. Det er litt sånn rart da, de setter ut garn på garn på garn, og så er det fiskeforbud for oss med en liten stang. Kanskje du vet hvorfor? Sett gjerne en kommentar på, så jeg kan lære litt mer jeg også. Bedre å vite. Men det var rart, og det var synd. Så da blir det ikke noe fiskestangbruk den turen her. Han bare henger med på sekken som pynt. Men. Det var et veldig fint område dette her, og jeg har ikke vært innover denne veien. Jeg hadde tenkt å komme meg helt inn til det som heter Presskjønnim, som ligger opp en bakke her, men jeg tenkte, nei. Det får bli for morgendagen. Så nå er det middagstid.
God morgen. Det har vært en stille og rolig natt på fjellet. Det var egentlig ikke et vindpust. Det var rolig og behagelig. Så jeg sov lenge. Klokka er akkurat blitt 10 nå, så jeg har fått lagd meg kaffe og frokost. Nå er det bare å få i seg frokost og nyte kaffen. Det er telt og sekk pakka. Og klokka har blitt 10 på 12. Det er litt mer vind i dag, men det er helt greit. Nå skal jeg gå oppover mot Prestekjønni, opp den dalen som ligger bak meg der. Så tenkte jeg skulle følge på baksida det som heter Reksjåberget her, ned og gå mot Stordalsbu. Så blir det litt utforsking i dag i stedet for fiske. Siden det ikke er lov. Så får han bare henge her som pynt. Da har jeg kommet til Stordalsbu. Det er ingen her. Men jeg tenkte jeg satt meg ned på litt av sånn grasslette som var her og skulle lage meg litt lunsj.
Det var typisk da, i dag tidlig, når jeg akkurat hadde begynt å gå, det var den første elva jeg skulle krysse. Tror ikke jeg plumpa. Herregud. Plump, sa det. Nei, det var noe herk. Men heldigvis så ble jeg liksom bare våt ned på ankeren. Det var ikke... Heldigvis ikke noe... Det trakk heldigvis ikke lenger nedi. Da ble det jaggu polarbrød med spekeskinke og speilegg. Easy over. Velbekomme. Det var nydelig. Da var det søndag morgen, eller rettere sagt klokka 11. Fikk jeg akkurat et farvel av en ravn som fløy forbi. Natta har vært fin. Jeg har hatt en stille og rolig morgen. Vinden har plukket opp litt mer i dag. Blåser godt fra vest igjen. Men alt skal være klart nå. Og da setter jeg turen tilbake igjen til bilen.
Da var jeg tilbake på synken. Turen er ferdig. Det var gode 3 timer å gå i dag. Det var rett over 11 kilometer hit faktisk. Men det var jo litt min egen feil. Jeg tok til venstre når jeg skulle ta til høyre. Men sånn er det når man er ivrig med å filme og har det gøy. Da sier jeg takk for turen. Hvis dere har lyst til å legge inn en kommentar, så er det bare å gjøre det. Så skal jeg svare så godt jeg kan. Så takk for tiden. Da fikk jeg filmet at jeg plumpet.